henvendelsen kom fra Røde Kors om vi hadde lyst til å bli med foodtrucken og dra rundt til sykehjemmene i Oslo. Og tanken var vel litt det at siden de som bor på et syke ikke kan komme seg på kafé, så er det lurt at kaféen kan komme seg til dem. Og der var jo vi løsningen. Det første jeg tenkte var, wow, dette ser spennende ut, men hvordan skal vi få gjennomført dette her i den pandemitiden vi var inne i? Men med litt planlegging og god hjelp fra kollegaer og sånn, så fikk vi det til på en suveren måte. Vi leide litt musikk. Vi fikk disse englene fra Røde Kors, de besøksvennene vi har, så vi fikk mange hjelpende hender. Og gutta i trucken var jo bare enestående. Det var en dame, en gammel dame, 95 år, som sa at dette var som å være på ferie. Så fint var det. Så var det en annen eldre dame som sa at til de frivillige da, som var der, at de måtte hilse til de andre Røde Kors og si at dette var den beste ideen, det å sende en foodtruck til sykehjemmet. Og så fikk vi en hyggelig tilbakemelding fra en av de ansatte som sa at det hadde vært en skikkelig drømmedag for beboerne. Og de var så takknemlige og glad for det. Det er ganske trist når et sykehjem blir stengt ned og de pårørende ikke får komme inn. Vi hadde noen som gikk ute, tittet gjennom vinduene og folk fikk vinket til hverandre. Og når den foodtrucken kom til oss da, så åpnet det noe nytt. Vi var ute, vi hadde glede av sommeren, vi hadde gode lukter av mat, vi hadde musikk og det skjedde noe. Det var håp. Vi trodde jo først når vi fikk henvendelsen, så trodde vi, ok, nå skal vi lage mat til gamle folk. Nå må vi lage kjedelig og myk mat. For det har man jo hørt at de pleier å spise på sykehjem. Men der var Røde Kors veldig tydelige. De ville ha det helt motsatte. De ville ha spennende smaker, farger, lukter. Ja, rett og slett på en måte ting som ga noe nytt inn i kanskje et ellers vært spesielt på starten et litt kjedelig år. I tillegg til å glede beboerne som hadde hatt så lite sosial kontakt med andre over lang tid, så var det også et avbrekk i deres hverdag. De skulle få oppleve noe de aldri hadde vært med på før, og endelig skulle de ut av sykehjemmet og sitte sammen ute. Det var frisk luft, det var lukt fra deilig mat, det var blide ansikter, og det var musikk, og det var noe som skjedde. Så jeg tror det må ha vært en fin dag for mange. Mat, smaker, lukter er en helt fantastisk ting. Folk får bruke alle sansene sine, og at de eldre får oppleve noe sånt nå helt på slutten av livet, det synes jeg er helt fantastisk.